Jeg setter inn først. Så teit dette. Ah, det er så teit. Det var magisk. Jeg blinksa. Fotojobb i Risøyan. Let's go. Hallo, Marius. Kul, litt sent ut da. Sent? Ja. Nei, det går. Det går fint, ja. Kjør som en greie, vet du. Ja. Yes! Da er vi fremme i Risøyhallen. Og vi skal ta noen bilder for Risøyhallen sjøhus. Så, ja. Er det to svære leiligheter som vi skal ta noen bilder av. Og etterpå så skal vi bort der. Og ta den siste. Det er ikke så dumt å være turist her. Jeg tror det er helt greit å leie en deilig sommer her i Nord-Norge. Det er kanskje en fordel å ta på GoPro-kamera når man skal ta bilder. One down, three to go. Det var magisk. Men vi i Nettraket, vi gjør mye forskjellig. Vi driver og tar bilder av hus, leiligheter. Vi gjør alle fotooppdrag, egentlig. Så lenge kunden har fantasi til det, så prøver vi å levere. Ja, så nå kjører vi bare på. Det er flotte leiligheter jeg har bygd der borte. Nå skal vi ta så bra bilder som mulig av den. Sånn, da er det to igjen. Men det bare var tre. Jeg lurer fader meg på om jeg har blingsa. Vi ser. Hei, André her. Hei, du. Nå må jeg bare dobbeltsjekke med deg. Var det sånn at det bare var tre leiligheter jeg skal ta bilder av? Nei, men da har vi kontroll. Takk skal du ha. Vi snakkes, ha da. Jeg glemte en der borte. Da drar vi tilbake. Ingen hjemme. Da kjører vi på. Nå skulle jeg liksom late sånn at jeg tar på bilder i det rommet her. Skjønte jeg etter hvert opp det. Kamerasekke minninger der. Jeg lurer ingen. Nå må jeg faktisk ommøblere litt for å få plass. Jeg tror det var det. Da har vi det vi trenger. Lang dag. Da bærer det hjem til Sortland. Det er litt gøy å være med, er det ikke? Det er litt gøy. Altså. Du hadde ikke sett på hvis du ikke syntes det var litt gøy. Ikke så heng med leppene, liksom.